renholderne i Asker kommune. Vi har med en overraskelse til dere. Vi har med blomster her i dag. Og på grunn av smittevern så tror jeg vi setter de her, så kan dere plukke de. Vi har det med navn og greier på. Jeg ser dette her. Jeg tar på litt i kappen min. Tusen hjertelig takk. Grunnen til at vi er her i dag, er for at vi ønsker å gi en oppmerksomhet til alle renholderne i Asker kommune som er organisert hos oss. De gjør en fantastisk innsats, og det er viktig for oss at de vet at vi gjør alt det som står i vår makt for at de fortsatt skal ha en jobb i Asker kommune i fremtiden. Politikerne i Asker kommune har vedtatt at det skal innspares 3 millioner i budsjett 2022 på å konkurranseutsette renhold. Det ønsker vi ikke. Det er tryggheten i jobben. Det å kunne være med kollegaene, ha kollegaene på arbeidsplassen sin, uavhengig av om du er lærer, renholder, kontoransatt, så har man et samhold. Jeg tror ikke det vil bli det samme hvis det blir privatisert. Jeg tror ikke vi vil få den relasjonen på arbeidsplassen din som gir deg trivsel. Hva synes du om å få oppmerksomhet? Det var en fantastisk overraskelse. Det var veldig, veldig fint at folk setter pris på oss på den jobben vi gjør, og spesielt nå i dette her koronatiden. Ja. Så fullt fortjent? Vel, jeg synes det er veldig fortjent. Det jeg er redd for er vel egentlig pensjonsordningene våre. Og spesielt for de som gjerne er litt eldre og nærmer seg pensjonsalder, som mister mange av vilkårene og ikke får opparbeidet seg AFP og ja. Og så er jo det at hvis vi kommer over i det private, så kan vi risikere at vi mister tjenestestedet vårt. Vi vet ikke hvor vi blir plassert. Og vi gjør dette for å vise at vi setter pris på dere, og at vi gjør alt det som står i vår makt for at dere fortsatt skal ha en jobb i Asker kommune i 2022.